connected. Hallo, Petter. Hei, Bendik. Hva skjer? Jeg kom nettopp hjem fra jobben, Indy. Nei, angående det bryllupet. Har du hørt noe fra Mathias om hvem som skulle være forlover? Var det noe snakk om at vi skulle være der begge to, eller? Har ikke Mathias sagt det til deg? Hva mener du? Nei, han ringt for noen dager siden og spurte om jeg ville være forlover. Jeg regner med at du har hørt om det. Nei, det har ikke jeg hørt noe om. Vi kan jo kanskje spørre uansett da. Han tenkte sikkert ikke på at det gikk an å ha to stykker. Nei, altså, det er ikke noe problem. Du får i hvert fall bare si ifra da. Nei, du, vet du hva? Det er ikke noe problem i det hele tatt. Men, angående talen da, har du tenkt noe på den? For jeg har faktisk skrevet en liten del hvis du... Tusen takk, men jeg er faktisk nesten ferdig snart, jeg. Men jeg kan lese av det jeg har til deg da. Ja, mener du noe av det? Ja, jeg kan lese av det litt sånn kjapt igjennom. Du, kjør på. Mathias. Det er rett og slett en ære å bli valgt som din forlover. Selv om du var så frekk og kapra deg. Det høres utrolig bra ut. Men jeg må nesten parkere jeg, så vi snakkes. Kjære,